Thank you, all the people who is watching. Hey, you don't drive so fast. I want to thank you. You guys, hey. Oh, fuck! No! No! Fuck. You. Bitch. Give me money. Yeah. What? Don't you dare shoot me! I kill you! Oh fuck. You killed me. Hallo, velkommen til... Hallo! Today we are talking Norwegian, so... Yeah, da skjønner folk det. Spill! Spill spillet! Å nei! Ok, ja, da jeg hunter og GTA hunter, ja. Kom igjen, da kjører vi på. Ja, jeg klarer det. Har vi det? Har vi filmer nå? Nei. Oh, jeg var den Amerika-farge. Hei, Gete. Ah. Hei. Ah. Hei. Jeg så det da, ingen der. Ok, jeg er klar. Kom igjen, vi må skydre i. Skru av lyset, Jossan. Vi må skydre i. Jeg tar den til venstre. Jeg tar den til venstre. Jeg vet ikke om du så dem en trappa nettopp med 10. Åh, jeg har tatt av på den, hva? Hva er det, Gunnar? Det var nære. Jeg så det. Du hoppet over den der jævla toppen. Faen. Åja. Ser i fall ikke. Åh, fy faen! Der kom du! Åh, faen! Damn! Ja, det er jo. Nei, du sprengte motorsykkelen min! Faen! Hørte du, jeg gjorde det, Gette. Faen ikke. Ingen av dere igjen. Nå må jeg bare kjøre bil, og jeg spør om mål. Faen, her er ungen der. Det er jo fem. Jeg skjønner ikke. Løper du lenge nå? Hæ? Er du ikke på å kjøre deg til litt eller sånn? Ah! Nei, jeg krasjet. Ah. Er det derfor ikke du finner det? Kommer du der, eller? Nei, jeg er der igjen! Nei. Slutt å dette av etter henne. Faen han som du kjører. Nei! Kan du kjøre inn til nede? Det er ikke noe. Hvor er det noen tunneller da? Åh, begge tar rett over da. Ikke kjør noen tunneller, det er bare skjedelig. Kjør ned til høyre. Kjør rett fremover nå. Kjør ned veien. Nei, ikke gi hint, Jonas! Det er gjort. Kjør frem, så ser du høl i et skilt på den veien. Du ser høl der, venstre. Nei. Åh, kjeften din, Gette! Dere er to jagerfly! Nei, vi er ikke noe. Hva faen prøvde vi på deg? Hva faen er det? Oi! Helte! Kjører du fremover deg, Gunnar, så blir det sånn høyre i veggen. Hvis du kjører rett frem deg, så er det... Vi gjør det. Bare følg. Ikke snu, bare følg deg. Nei, ikke følg deg, jeg må snu. Ah, du må snu! Ah, nei! Faen, ass. Faen, hva er det du driver med? Jeg mistet kontroll. Jeg holdt musikk, så jeg fyrte av en kule, og så dødde jeg. Er det ikke det som kan det her, da? Jeg koser deg veggen, bare. Hvordan dødde du? Hvordan dødde du? Hvordan dødde du? Nubass. Ja, jeg krasjede i et bygning. Hva gjorde du, da? Ingenting, Ingenting. Hva gjorde du? Nei. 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 Det er det jeg gjorde. Åh, du faen ikke noe med, skal jeg si deg! Nå er det... Åh, hva er det der? Hva er det hele problemet med hetsetet bak over det? Ikke jeg. Ok. Jeg hører det fremdeles ikke. Ja. Dårlig, men ikke. Ikke hva digg. Ja, Gete, da får du holde kjeft. Nei, jeg vet jo den gønne.
Det var en rook. Var digg da? Nei! Du en alt for! Oi! Her, vent da! Jeg ser jævlig god. Jeg ser jævlig god. Hva er du faen ikke med? Gjette, redd meg. Jeg er redd. Ja, da var det elg, gjette. Det med god grunn til å være redd. Nei, ikke faen! Du kjørte om av greier, du skal faen meg klare deg selv. Ok. Hallo, hvorfor skyter du på meg? Ok, det greit. Først må jeg finne lyd. Aaaaaah! Jeg må finne lyd. Så må jeg finne mat. Ja. Det jævla spennende som kommer sånn her, da. Ok. Tar vi samme fyr nå, da, med bitte, da? Martin, kom her! Ja, det er samme, det. Kom sånn til, jo. Nei, gå vekk. Ligger du ned i elva, eller noe faen? Faen, jeg stinker, ass. Nei! Jeg er ikke lov å skyte. Hva skal jeg bruke da, da? Skyng deg! Ikke skyt på meg! Ja, det hadde jeg i siktet, så... Ja, det er ikke lov å skyte, sa jeg! Faen. Det er ikke bra. Det er ikke sunt. Ok, big reels. Jeg må tenke. Hva ville big reels gjort? Ok, ja, men det tuta i hvert fall. For å slippe dyra. Kom, det er veldig gøy, altså. Det tuta der. Grønt. Har du noe sånn dyr nå, plutselig? Ok, jeg tror jeg er trygg. Ok, jeg klarer dette. Han er ikke for det, han er det. Jeg var ikke så trygg likevel. Faen! Faen! Er det din skyld, Jonas? Nei, ja, det var det. Kom til onkel Jonas, GT! Jeg sa du skulle redde meg. Visse. Hva skal jeg redde deg? Det er jetfly, for faen! Kunne hjelpe meg å jakte. Hjelpe deg å jakte? Ja faen, jeg måtte være i skaven alene for en time her, jeg. Minutter da, faen. Det er ikke Big Wheels, Martin! Det er Big Wheels. Det var synd for deg da. Det har vært å... Det er for mye.